Velkommen til quizprogrammet som basert på rusk og rask og drit vi har funnet på mobilen til gjestene vi har i studio. Og de som skal konkurrere i dag, det den brukete og deilige gjengen her. Velkommen. Hallo. Takk. Sigrid Bonde Tusvik, hvordan ditt forhold til telefon? Det bruket. Det bruket, ja. Vi kan få opp et bilde av hvordan det ser ut på telefonen til Sigrid Bonde Tusvik. Her ser vi, det mye Miraculous, Tom Gold Run, Tom Hero, det mye leke-appere. Jeg bor jo med to narkomaner i familien. En voksen narkoman som til og med kirkens nødhjelp og bymisjonen har gitt opp. Men en ung, tidlig narkoman som dere ser her har lastet ned masse apper. Hun bare 6 år, men helt totalt avhengig av Tom Hero og Home Escapes, det? Home Escapes, ja. Henrik, har det blitt mye bilder av underliv etter at du ble kjendis? Mitt eget eller andres? Andres, tenker jeg på. Egentlig så tenker jeg ditt eget. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg spør, det begge deler. Sender du mye nudes? Nei, jeg gjør egentlig ikke det. Du ikke det? Jo. Til meg gjør det. Til Adrian gjør jeg det. Ronny, du ble jo landesorg da det ble sendt at du skal slutte i Petreborn. Hva? Skal du slutte i Petreborn? Nei da. Den beste vitsen vi kommer til å få i dag. Hvorfor spør du ikke om jeg får nudes? Ja. Aldri fått nudes. Aldri fått nudes. Det skal du aldri få sendt nudes heller, det er jeg lykkelig for. Se og gi den mannen litt nudes! Nei, det var ikke noe fordring. Send Ronny Brede også nudes. Tuba kan analysere det. Send meg søte hund da, det er ikke innpå. Søte hund er det ikke innpå. Ja, det er det innpå. Men kan jeg spørre, hvordan tør dere egentlig ha Henrik og Adrian med? Er det noe som helst som kan brukes fra mobiltelefonen? Altså, det så mye som kan brukes fra telefonen. Er både Adrian og Henrik har ting som dere har tenkt, det kan vi ikke ha med. Det kan jeg bekrefte. Det blir syke ting fra telefonen til Adrian og Henrik, det kan jeg love dere. Men før vi setter i gang skal jeg forklare reglene. For greia her i dag at dere skal prøve å knytte innhold til person. Klarer dere det, så vanker det 1 poeng. Men klarer dere også å lure alle sammen til å ikke tro at det deres innhold vi ser på skjermen, da må dere lure absolutt alle sammen, så får dere også poeng. Den som havner på siste plass får en helt for jævlig straff. Hæ? Hva sier du nå? Hva mener du? Du kunne si det. Jeg sier det nå. Jeg kan si det nå. Det det jeg som bestemmer, og da setter vi i gang. Vi starter inne på grusomhetens app, vi skulle si, notater, og da lurer jeg på hvem det som sin telefon vi har hentet dette fra. Og da det første notat, her står det da, sæd i boblebad og i taket, pisser utenfor senga. Jeg må si at jeg føler at sånn, hvis jeg sitter med mye sæd i boblebadekar her, så det jo mange muligheter for hvem sitt notat dette kan være. Ronny, hva tenker du? Altså, umiddelbart tenker jeg Adrian eller Henrik. Men så sånn, nei, fader heller, det Sigrid Bonde Tusvik, vet du. Jeg sæder veldig lite boblebad. Så dårlig ut at jeg sæder boblebad. Vi har ikke boblebad. Vi er jo ikke på ferie noen gang i boblebad og sæder. Jeg skulle gjerne hatt mye mer sæd i boblebad. Da skal jeg tvinge dere til å avgi dere stemmer. Hvem det som snakker sæd i boblebadekar og pisser utenfor senga? Og i taket. Jeg tror jeg vet hvem det er. Da ser vi her at det to stykker som har stemt på Henrik. Det både Adrian og Ronny. Henrik kan ha stemt på Sigrid, og Sigrid hun har stemt på Adrian. Og det en person som får poeng her, og det Henrik, for notatet Sigrid sitt. Riktig resonemang. Jeg sæder en del i boblebad. Nei, jeg synes det så gøy at menn så redde for sæd i boblebad. Hvis du sier til en mann sånn, det sæd i boblebad, og strepper sæd på magen, sæd på magen! Hvis du sier til en jente som sitter i et boblebad, det masse sæd i boblebad, så sier jentene bare sånn. Jeg driter i det. Ta ansvar for egen sæd, vil jeg bare si. Hør på Sigrid Bonde Tusvik og ta ansvar for egen sæd. Vi går videre til neste notat, og der står det en slags handleliste. Jeg vet ikke helt anledningen, men det en god mix. Her ser vi stangselleri, øl, sigg, øks og stearinlys. Hva tenker du, Adrian? Det vet jeg faktisk ikke. Det må jo kanskje være Ronny, da. Jeg vet ikke, jeg føler kanskje det har vært sånn hyttetur. Sigg, øl, øks, liksom, det blir noe sånn grønnsakssuppe-opplegg. Men jeg tenkte at det kunne vært meg, men den øksa forstår jeg bare ikke. Det har jeg aldri kjøpt. Tviler du på ditt eget notat? Jeg bare sa det. Ja, men altså, det høres ut som Mats Hansen sånn øks, sigg, smiler til kamera. Stangselleri. Det oppfølger den. Jeg føler at du kan komme med en øks i lomma, liksom, og gjøre stil litt av det. Ja, men det stearinlyset som svikter deg. Du har ikke stearinlyset. Jo, jeg veldig stearinlyset. Jeg duftlysfyr, det vet jeg. Du duftlysfyr? Oi, skru. Jeg elsker duftlys, jo. Det en kompleks type, Adrian. Avgjør dere stemmer. Hvem tror du dere som skal huske stangselleri, øl, sigg, øks og stearinlys?
Vi ser her at Sigrid tror det Henrik, Adrian og Adrian og Henrik tror det Ronny, og Ronny han tror det Adrian, og vi kan avsløre at denne handlelista tilhører Ronny Bredåse. Nei! Ja, men det tok litt tid, for jeg skjønte det selv faktisk, fordi, men ja, det var en hyttetur, og hytta trengte en jøks. Det er jævlig vanskelig med øks og stangstyrer. Ja, men er ikke det Junta Fila kåret til det beste seksleketøyet av grønnsaker da? Jeg anbefaler ikke agurk og låsen i notekofferten som du glemmer i fire år i hvert fall. Det er ikke et godt råd. Vent litt, nei. Det må du få skuttype bare litt grann. Det var veldig slitt. Jeg lånte mors agurk når jeg var 13, prøvde den der man skulle prøve. Låste den i notekofferten siden jeg spilte i korps når jeg var 13. Fant den igjen når jeg var 19. Nei! Dere, vi skal videre, og da lurer jeg på hvem er det som har dette på mobil, og hva er det egentlig? Fitte på min pikk, digge dikk, kastet damen som en kokk fra mobilen, kontroll, kjøper sko, tror, fått meg hund, sånn på tull, drikker vann. Men er det lov å... Vi skal avsløre hva som står videre her etterpå. For dette var veldig kjedelig å ikke få alt. Ja, altså, er det sladdet sånn at man... Altså, det er faktisk så mørkt at det må bort. Ronny, hvem tror du dette er? Nei, det er jo garantert Adrian da. Ja. Sigrid, hvem tror du det er? Jeg regner med at det er Adrian. Henrik, hvem tror du det er? Ja, nei, det er Adrian. Det er Adrian. Adrian, hvem tror du dette er? Sigrid, ass. Vi kan avsløre at dette her er selvfølgelig Adrian. Jeg husker ikke det, jeg sier. Men dere lurer ikke på resten av teksten her? Ja, veldig. Under sofaen her så finner dere et rosa litte ark. Jeg håper at dere kan åpne det rosa arket. Og dette her tenker vi jo må være en sang på notatene dine, Adrian. Stemmer det? Jeg kan den sangen. Skal jeg sjekke? Jeg husker. Jeg og Henrik kan den. Nei, men den går til dyrene i arket. Jo, jeg husker. Jeg husker ikke så mye, men jeg var veldig full. Ikke har noe begge på min kropp. Fitte på min pikk, jeg har noe blekk på min kropp. Jeg kaster damen din i meg. Jeg... foreslår at vi får på en liten bit og så prøver vi melodi. Å synge dette sammen. Adrian, du får synge bare frontsanger. Kan jeg kore? Ja. Hello, du vet det er mobilsnokshow. Ja, jeg har det fitte på min pink. Jeg har noe black på min kropp. Jeg kaster damen din i veggen. Lager seg ut som en kong. Jeg tjener penger fra mobil. Legger Gucci på min kropp. Slags av jenter jeg har i kontroll når jeg kommer på. Dette er helt rart! Det er vars! Alle som lurer på om han er altså sånn, men er han musiker eller er det bare Per Stønn? Han er musiker! Han er musiker! Det var så sjukt musiker! Ja, det kommer album faktisk om to uker. Så der, ja! Jeg skal kjøpe det. Er det fitte på min pikk? Nei, det er litt forskjellig. Litt forskjellig. Ta med dere det inn i neste oppgave, for nå skal vi dykke inn i Vips. Vi skal på Vips, og den første Vipsen synes jeg litt gøy, fordi hvem vipsa 1000 kroner klokken 05.15? Er det noen som hadde lyst på litt ekstra nattmat? Det er utelukket til meg, tenker jeg. Fordi jeg ser ikke hvordan jeg skal bruke 1000 kroner 05.15. Jeg ser ikke hvordan noen kan bruke 1000 kroner 05.15. Nei, det er vanskelig å forstå. Adrian, hvem tenker du der som har brukt 1000 kroner? Henrik er ganske mye på Akerbrygget som kvart over fem av og til. Så jeg tror kanskje Henrik, det kan være Henrik faktisk. Nei, jeg vet at det er Adrian som har vipsa til meg. Du vet at det er det? 05.15. Og hvem tenker du det er, Sigrid? Det er i hvert fall de som har brukt mest tusenlapper på nattmat. Nattmat, som vi må kalle det. Det går ikke an å ha med det her. Jeg heter det. Det er vel sykt. Det er så gøy. Altså, narkobisser kan jo ikke lukte hvitt. Det er på tide å avgi dere stemme. Hvem tror det er vipsa 1000 kroner klokken 0? Ja, nei, men altså, jeg er på den. Sånn. Tre stykker har gjettet på at det er Adrian. Adrian, du har gjettet på Henrik. Og riktig svar, det er Henrik. Men jeg har en forklaring, Det skal jeg ha. Det er i Thailand på det tidspunktet her. Ja. Det er tidsstilt. Vipsen, det du... Så var klokka egentlig kanskje fire på forrige dag. I want a happy ending. Can I whips you 1000 kroner? Det er vel vipsing for happy ending. Jeg tror ikke de tar vipser, altså. Det er dårlig... Det heter noe annet. Men du vipsa fra Thailand likevel. Vi skal videre til neste vips, og her ser vi at det har blitt vipsa 80 kroner for øl, 80 kroner for øl og sugejobb, og 5 kroner for en takk for fin sugejobb, Ronny. Hvem tenker du det er som vipser for øl og avsugninger? Ja, nei, altså, spørsmålet er hvem i rommet kjøper sex? Det er jo spørsmålet. Ja. Ja. Nei, er du gift? Ja. Ja, med sjefen til Morten. Nå er det utelukket. Det finner til Sigrid. Nei, det finner til Sigrid. Ja, det er jo mest sannsynlig meg, ja. Det er mest sannsynlig deg, ja. Ja, fordi jeg får da... Men 5 kroner... Får jeg 5 kroner av Martin for sugejobb? Det er ikke en dårlig... Det er lite, ass. Så blir jeg sugejobb. Veldig liten sugejobb. Det er ikke så lite hvis de er gift, da. Da tenker jeg det er røst å betale for kona si på sugejobb. Nei, nei, nei.
Jeg skal være litt eksklusiv. Da kan du sende dem bort. Da, jeg vil ha 1000 kroner 0,515 på sugejobb. Den din, i Thailand. Altså, øl og suging er jo Ronny. Ja, altså, det er Ronny som prøver å drukke seg bort. Han drukker seg full på Peder-sending. Øl, snakker mye om øl. Okay. Glad øl, sett på at han drikker. Har vi stemmen deres, kjære folk? Det høres veldig rart ut. Høres veldig rånig. Nå skal vi se hvem dette deilige panelet tror det er som vipper for øl og suger. Her er det tre stykker som tror det er Ronny som betaler eller får penger for det. Og en person, nemlig Ronny, tror det er Henrik. Og riktig svar, det er selvfølgelig Ronny. Hæ? Det er gøy! Snitt for masse sugejobber her. Ronny, hva forklar? Har ikke peiling! Er det kjæresten, eller er det noen andre? Julebord. Morten, jeg vet ikke. Men jeg må tydeligvis begynne å se på hva folk skriver på VIP. Tenk å være altså, så benektet. Det har jo lenge vært en greie i min vennigjeng å skrive veldig drøye ting på sånn takk for narkotikaen, eller takk for sugejobb på sånn VIP-sting. Ja. Så jeg tipper at det er en kompis av meg. Det er herlig levert. Vi går videre, og da skal vi til Instagram. I denne runden er det lagoppgave, det vil si at duoen, Sigrid og Henrik skal samarbeide, og dere to skal samarbeide. Adrian og Ronny, denne er til dere. Ja. Sigrid tar seg her en sving om på dansegulvet, og hvor er det hun ender opp i dansen her? Se på den videoen her. Havner hun, alternativ 1, i Kina? Alternativ 2, hun mister taket og velter et helt bord med øl, eller hun mister taket, men blir tatt imot. Går hun rett i et ølbord, blir hun tatt imot, eller havner hun på siden? Det beste hadde jo vært hvis hun hadde havnet på et ølbord, og det flasker hadde knust, og det hadde vært en glassbitter i ryggen. Hva skjer med alternativ 1? I Kina? Det er kanskje, altså, jeg vet ikke. Det er noen asiater der som tar imot sånn. Direkt i Kina, liksom. Men jeg tror, jeg har en følelse når Adrian prater om at vi begge to tror at du sannsynligvis blir tatt imot av et heltemodig menneske som bare står klar. Ja, det er sikkert. Det er for folk er snill. Folk er snill, hun blir tatt imot, vi kan se på resultatet. Hun blir tatt imot! Yeah. Hva skjedde her, Siri? Ja, det er den groveste videoen jeg har på Instagram. Jeg synes det er veldig gøy at han er sensurert. Hvor er dette? Er det Ila Gressleksjen? Det er på Hitra. Jeg og Lisa har fast show på Hitra. Og der danser man swing. Ja, det gjør man. Og det gjorde jeg med Frode der da. Frode. Ja. Frode som ville være sensurert. Ja. Og dermed sette hun masse boider. Sigrid og Henrik, nå går oppgaven til dere. Og dere skal få et bilde opp her. Og det er jo et sterkt bilde av Adrian. Men hva er hans visdomsord i caption? Er det alternativ 1, livets lekse er vanskelig å pugge til? Alternativ 2, gjør en gave som må pakkes hver dag? Eller taska mi er full av catch? Jeg husker ikke. Watch out. Dette skal Henrik svare på. Ja, dette her, men... Dette kan du. Ja, altså, for alle er jo plausible. Altså, det er jo bra. Ja. Det er bra jobba. Det er bra alternativ, men jeg er ganske trygg på at jeg vet. Fordi jeg tror han prøver ikke å være så sinnssykt cocky på Instagram, sånn som han er i virkeligheten. Ja. Så livets lekse er vanskelig å pugge til, tror jeg er fasiten. Nei, vent da! Jeg har en gave som pakkes opp hver dag. Det her burde du huske. Nei, det er ikke en gave som pakkes opp hver dag. Men han tror det, ikke sant? Vi her har vi fått duftpannis. Vi har fått, altså, jeg tenker det er mye gaver her å vente. Så livet er et lære. Man må alltid lære av det jeg... Skal vi gå for livet? Ja, nå må dere komme sammen i enighet her. Nå må komme sammen! Nei, hva var det du følte for? Kan du ta denne siden? Ja, ok, jeg har en gave som pakkes opp hver dag, kjører vi. Dette er da en bestevenn som ikke kjenner venn sin. Livet er en lekk. Livets lekse. Livet lærer på alt. Det er en ny versjon av livet. Livets lekse er vanskelig. Livets lekse er vanskelig på en del. Hva skjedde? Er du stolt av caption her? Det er faktisk ganske bra caption, ass. Livets lekse er vanskelig på en del. For jeg har ADHD, sant? Så det er egentlig ganske presist meg. Husk det dere. Livets lekse er vanskelig på en del. Og nå skal vi videre til skjermtid. Å, nei. Er det? Jeg kan avsløre at en av dere er i likhet med vår egen statsminister og Trine Skei Grande for så vidt hekta på Candy Crush og bruker 10 timer i uka på det. Hvem tror du er som bruker 10 timer i uka på Candy Crush? Det må jo være Sigrid. Ja. Det kan ikke være noe. Det kan være, altså alle som er over sånn... 30? Ja, hvis man bikker 30, da er det... Da er det et Candy Crush. Da går liksom... Er det Candy Crush og Facebook, da? Folk klarer å like Candy Crush. Ja, Candy Crush og Facebook, det føler jeg liksom er generasjonen over meg. Vi er med som hva vi gjør. Nå får du anklager for at du er den gamle gruppen. Det er, altså, det er helt utrolig at dere tror at jeg kan sitte 10 timer og 30 timer. Nei, men kidsene dine kan. Jeg tror det er Ronny.
Sigrid har avgitt sin stemme her. Hun tror at det er Ronny. Tre andre tror at det er Sigrid. Og i denne runden så er det kun en kvinne som får peng, og det er Sigrid, for det er Ronny som sitter over 10 timer i uka på Candy Crush. Fy faen, du og Erna Solberg, dere skal få dette landet rundt, og så sitter dere bare. Hva skjer? Forklar! Ja, nei, det er så flaut. Og det er derfor jeg har slettet Candy Crush nå. Fordi, ja, men det var etter at dere i VG var snoket på mobilen min. Så, og så kom det sånn, oi! Og da tenkte jeg, dette går ikke. Nå må jeg bare bli kvitt det. Ja. Så nå har jeg begynt å spille andre ting i stedet. 10 timer er mye. 10 timer er mye på Candy Crush. Du er addict, da. Ja, du er... Du drikker øl. Du over en time i dagen. Hvordan har du tid til det her? Nei, det er jo resten av livet mitt. Resten av livet mitt. Så jævlig! Nå svetter jeg. Ronny svetter, og vi alle har fått en liten Candy Crush-sjokk, og vi skal gå videre til neste... Ikke laste, det er livsfarlig. Det er livsfarlig. Det er livsfarlig. Vi har sett mye rart i dette programmet, men jeg vil si at neste app, som er det mest brukte hos en av dere, har sjokkert oss. Det er noen her som sitter inne på innstillinger og trøkker og ordner ting og bruker 24 timer i uka på det. Adrian, du ser det som du går i... Wow! Grin i uka, jo, det er deg. Jeg vet at det er Adrian. Man kan justere lyd, lys, bål, skurrør og varsler. Han skurrør og varsler hver gang han var med dama. Det skjer hele livet. Du tror det er han som skurrør og varsler. Sånn, ja. Eller er det Sigrid som gjør det, eller er det Ronny som gjør det? Det er jeg som gjør det. Er det utenskap? I Riksringkastningen her. Spørsmålet er jo, for det du sier er at Adrian lager seg et slags push-skjold, og så skrur han av push-skjoldet. Ja, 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 ja. Ingen notification. Men, hvordan klarer man å bruke 24 timer i uka? Det tenkte vi også. Det er han, ja. Han blir mye med dame nå, så er det jo. Er det Adrian? Jeg tror det. Eller hva er det han bruker tid på? Hva? Jeg tror det beste er at dere avgir en stemme, hvem dere tror det er som bruker 24 timer i uka på appen Innstillinger. Det er ingen som er riktig, men det er en person som går an med poeng her, fordi du har lurt alle, Ronny. Det er deg. Det er jeg vet hvordan han har gjort det. Nei, hvordan? Fordi Candy Crush får du flere liv hvis du skrur av på flymodus, og så skrur du tid. Det er det! Jeg har ikke tenkt på det selv! Jeg går inn og skrur. Men det viser jo bare at du også spiller mye Candy Crush. Det er Candy Crush! Nå skal jeg forklare. Morten, jeg sier at det jeg gjør da, når jeg går tom for liv på Candy Crush, det er den beste hacken i verden, så må du kjøpe flere liv, eller gå inn på innstillingen, skru det ett døgn frem. Hva? Skru mobiler? Klokka! Du skrur klokka på mobilen ett døgn frem, så får du nye liv! Du kommer til å bli hentet noen stoppen fra Candy Crush. Du er jo på topp, Markus! Ja, ja. Nå vet vi alle hvorfor. Jeg har skrudd klokka fram, Morten. Det har vært ett sekund på utstillingen. Nå vet vi alle hvertfall hvorfor Petremorgen skal legges ned. Det er fordi Ronny sitter på telefonen sin. Innstillinger opp på Candy Crush. Opp på skjermen her nå kommer deres totale mobilforbruk i løpet av en uke. Og da lurer jeg på, hvem er på topp her med nesten 45 timer på mobilen i uka? Ronny. Det er deg. Ja. Ikke så mye på mobil lenger, altså. Jeg danser. Hvis Ronny bruker 10 timer på Candy Crush, så er det jo, har det jo fylt ganske mye allerede. Ja, det må jo være Ronny. Så det er jo 24 ganger... Men jeg tipper at jeg er på 36. 10-34. Altså, fordi det kjenner på at hvis jeg er øverst der, så kjenner jeg på at da vokser skammen i meg enda mer. Så jeg kjenner på at jeg bare håper ikke at det er meg. Nei. Avgi dere stemme. Vi kan finne ut hvem det er. Det er vanskelig å resonere seg frem til. Ronny. Ja, men vet du hva, da ser jeg Adrian, jeg. Her ser vi at stemmeavgivningen viser at Ronny og Henrik tror det er Adrian, og Sigrid og Adrian tror det er Ronny, og riktig svar, det er Adrian. Ja! Men jeg kjører trist å tenke på at en tredjedel av mobilbruket min er Candy Crush. Og resten av innstillingen. Vi har gravd dypt, og jeg kan avsløre at en av dere har en video på Pornhub. Med over 114 000 visninger. Og da lurer jeg på, kjære panel, hvem tror dere det er som har video på Pornhub? Henrik. Det er jo blodhansen som har... Hva er det du eventuelt skal ha på Pornhub nå? Ja, men alle dager, hvorfor skal han ikke være på Pornhub? Jeg har bare fått til å se, hva er det du har gjort på Pornhub? Har du sett kroppen hans, han må være på det? Jeg tenker rom. La oss nå være litt ærlig. Ærligheten stil har kommet. Det er nå i hvert fall ikke meg. Ronny, hvorfor er du så flau over at du er på Pornhub? Det er ikke noe skamse over det. Kjempekoselig som er på Pornhub, men det er ikke jeg. Det er ikke deg. Men det er en av dere to gutta boys, ja, og det er noe fra X on the Beach, jeg er sikker på. Og dere er sammen. Mest sannsynlig er det en video der de ligger sammen. Der de ligger sammen med en eller annen... Det er på tid dagens stemme. Hvem tror du dere er som har en video med 114 000 visninger på Pornhub? Og er det noen av oss som har en video på Pornhub? Ja! Men i alle dager, Adrian, altså... Nå har du hatt på for mye duftelys i det siste. Nei, men er det... Dette er bingo.
Ah, du svarte Ronny, Henrik. Da kjenner jeg deg. Sånn. Ja, da skal vi sjekke stemmeresultatet. Her tror vi at tre stykker tror det er Henrik. Både Adrian, Sigrid og Ronny tror det, mens Henrik tror det er Ronny. Og det er bare en kvinne som får poenget her i dag, for det er Sigrid som har video på Pornhub. Nei! Du vet jo at det er obligatorisk... Hvis du bare kunne holde denne koppen også, så kunne vi bare... Da kunne jeg holde den der, sånn ja. Så treffer den sånn. Det er dritlagt. Sigrid, du... Applaus til Sigrid der, altså. Hvordan er det som uttalt feminist å være attraksjonen på en pornodetside? Det er jo dessverre da ammemessig en ære. Feministisk, nazim-feministisk-messig, veldig grusomt. Behagelig og grusomt. Og jeg håper ikke mamma og pappa får nyss om dette. Er de mye på pornodetside? Det vet jeg ikke. Det vet jeg ikke. Vi skal videre, og nå skal vi på Snapchat. Hvem har sendt denne frekke snappen? Er det deg, Ronny? Ja, det er Ronny, altså. Ja, det er meg. Det er meg. Det er meg. Eller er det deg? Bra video, det kan være meg. Det kan være deg. Jeg, og jeg har faktisk, men jeg har ikke sånn arr på ryggen. Eller det er ikke arr på ryggen, det er bæsj, eller? Det er bæsj. Ja, det er det. Det er utrolig, jeg ser på jeg liker at den går meg. Om og om igjen. Det blir verre og verre for hver gang. Hvem er det som ligger og jukker her med bæsj på ryggen? Det er jo en som har bæsj på ryggen og som står i det. Det regner jeg med er blodprinsen. Jeg eier det. Du eier det? Jeg eier jo det. Jeg vil ha sånn rumpe hvis jeg får rykte på meg at det der er rumpa min. Da sier jeg bare... Ja, takk. Ja, takk. Jeg tror jeg har puttet min stemme på Henrik, og jeg tenker at vi går dit. Ja. Går dit. Tror... Har vi dere stemme? Vi skal sjekke hvem dere tror det er som ligger og jukker. Det er tre stykker som tror det er Henrik, og det er en person som tror det er Adrian, og det blir bare ett poeng i runden her, fordi det er Adrian. Det er faktisk noe nylig. Ja. Jeg sendte en snap for at jeg var sikkert litt dritt da. Ja. Nei, det er da vi skulle... Var det noe jeg var med deg? Ja, vi skulle vokse... Ja, vi skulle vokse rassøle på... Vi skulle vokse rassøle, ja. Han kom og vekket med han og Alex. Nei, vi skal vokse rassøle! Også at dere møtes for å vokse rævhålet sammen. Mm. Ja. Midt på morgenen. Rett for dansetrening. Ja, men det synes jeg er så koselig. Team. Livet er bedre med å vokse rassøle, det kan jeg skrive under på. Ja. Jeg også. Ronny, jeg og du bare ok, vi står i. Det går bra. Har du kan si at du aldri har vokst rassøle før? Dere kjære fin... Har du aldri vokst rassøle? Nei. Ja. Er du gal? Og nå er jeg jo to, altså, nå er jeg nytt, nytt rumpel, det la jeg ligge. Det lar du ligge. Ja, ja, jeg plager ikke rumpa min nå. Nei. Team barbert rumpel. Nei! Du er ikke med. Bare nytt rumpel, du. Dere, da skal vi inn i siste runde, og alt kan skje forløpig. Men jeg kan avsløre så mye som at hele Norges godgutt, Ronny, ble det også du leder. Gratulerer. Fantastisk. Mm, og den som ligger på bunnplassering, det er dessverre mannen ved din side, Adrian. Bare fordi jeg yngste ikke klanter meg. Men det skal sies, jeg får på øret her, at det er sykt jevnt både på bunn og på toppen, så det blir... Her kan konkurreres fremdeles om gode premier og en forjævlig straff. Forjævlig? Ja, det blir det. Så nå er det full skjerpings. Vi går inn i siste runde. I den siste runden her så skal vi se hvor godt dere fire kjenner hverandre. Jeg vet ikke om det er så veldig godt, men greia er at vi har hentet ting ut fra deres Facebook-kontor. Noe av det vi har hentet ut er sant. Noe har vi fikset og trikset på, så det ser ut som det er sant. Her skal dere gjette på om det stemmer eller ikke. Har Henrik hatt denne statusoppdateringen? Urinerte utenfor en klipp i dag? Føler jeg oppnådd noe? Ja. Det er riktig. Hvordan var det å urinere utenfor klippet? Ja, helt rått. Neste, det er Ronny. Har Sigrid hatt følgende statusmelding? Er tjukk og lukter fis? Jeg ser for meg at en eller annen gang så har du skrevet det i sånn irritasjon sånn, fy faen, nå er det tjukk og lukter fis. Ja, ja. Det har hun. Tjukk og lukter fis? Jeg skal lage en sang, heter det. Han kommer på del 2 av albumet mitt. Å, så gøy! På side 2. Vil du være med? Ja, veldig gjerne. Future, mener jeg. Absolutt. Ja, det hadde vært noe. Herregud, vi danner artistsamarbeid her i dag til og med. Jeg driver plattselskap, det jobber med. Neste er Ronny. Har Adrian denne statusoppdateringen? Helvete, brakk faen meg foten på trampen i dag. Brakk den rett over leggen i begge de beina som er i leggen. Foten var i 40 grader til siden når det skjedde. Må kanskje operere i morgen. Ding, ding, ding. Fint liv. Ding, ding. Ah, faen, ja, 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 ja. Riktig. Ah! Den leggen her, kjenn her. Kjenn brusken. Kan du ikke lage en låt som heter Kjenn brusken? Ja. Den vil du være med på den også. Ja. Sigrid, har Adrian hatt følgende utbrudd som status? Helvete, de jævla sensorene prøver å knekke meg. Jeg var elevrådsleder i 6 måneder, og nå vil de ikke engang vippe toalen min til en femmer. Når de vet hva jeg har gjort. Faen, jeg skulle sende deg en mail så fort nettet er stabilt. Dink-dink, fint liv, dink-dink. Ja, men det er dink-dink, dink-dink. Det føler jeg, det må være Adrian. Godt redaksjonsarbeid, svarer nei. Visste, oh! Sigrid, har Henrik hatt denne statusoppdateringen?
elsker snø. Ja, men i alle dager. Skal dyr og snø? Ja, altså når snø laver ned, det er jo ingen som er bedre. Forfatters. Ja. Han er forfatter. Ja. Svaret er nei, sikkert Brønnøy Tutsvik, men det har du hatt. Bra twist! God tid! Veldig bra twist! Det er kjempegøy. Nå har vi en vinner og en taper! Og den som klarte å koble innhold mot personen, den som er skarpest og tenker denne personen har gjort det, det er Ronny Bredde Aase. Og du vinner et års mobilabonnement med Ice med datafrihet, det vil si 1000 gigabyte. Gratulerer. Tusen takk. Og hvis du har mobilabonnement fra Rikskringkastingen, så har du muligheten til å gi bort dette bort til en god venn. Men dere andre får en trøstepremie, nemlig mobildeksler fra Ice, skreddersydd til hver og en av dere. Ja. Oi! Vær så god. Det er hyggelig å gå med bilder med selv på mobilen. Ja. Adrian, her får du verselinje. Ja, med sitte på min pikk og oh my, jeg har jeg, ja. Blekk på mikro. Kan vi bytte etterpå? Vi bytte etterpå. Låten rullerer. Fitte på pikk, jeg har blekk på min kropp. Henrik, du får nydelig bilde med en god 8-pack, vil jeg si. Vil du henge med meg? Værste sort. Og Sigrid, du, dette synes jeg var et sterkt bilde. En sinna kvinne med øl og finger med to nydelige rumper ved siden av hverandre. Det var helt nydelig også. Da skal jeg avsløre hvem som er taperen, og dermed får en god straff. Det er da dessverre deg, Adrian. Yes. Og straffa er at jeg skal få gå inn på messengeren din, ta opp tråden på en gammel messengersamtale og plukke opp tråden. No. Ja. Her har jeg Finni Mirja, som jeg jo kjenner siden hun er da produsent og sjefen for hele Skal vi danse. Hun kan vi sende melding, eller? Det er bare å sende så mye melding, om du vil. Det verste en Skal vi danse-produsent kan tenke seg er en deltaker som trekker seg. Ja. Ja. Jeg har tenkt litt. Ja, jeg har tenkt litt. Alt er bra. Velger å trekke meg fra Skal vi danse. Det og. Føler ikke at denne kommersielle glitterfesten er mulig å kombinere med min artistkarriere. Med min artistkarriere. Der har vi det, der har vi det. Skal du ikke? Håper du vil dele den nye, låten min når den kommer. Hvordan føles det? Det er deilig. Nå er jeg fri. Nei, nei, det jeg må nok ta en telefon senere. Ganske snart. Ganske fort. Det ble Ronny Bredde Aase som ble vinner. Det ble Adrian som ble taper. Og det ble dere to som ble på midten. Og det er jo den verste skjebnen, som vi alle vet. Takk for at dere så på Mobil Snokershow. Vi kommer tilbake fortere enn du aldri.